Ja, velkommen til nok en forelesning i IB115 Serverdrift. I dag skal vi prate om Apache. Vi skal gjenta det jeg sa om HTTP, men hovedsaken er Apache. I ettermiddag eller i morgen hvis jeg får tid, så kommer jeg til å legge ut neste opplegg som da handler om å konfigurere Apache. Noen av dere har kanskje lagt merke til eller leste meldingen min på Facebook at vi følger ikke læreboka til punkt og prikke. Jeg har hoppet elegant over kapittel 2 og 3. Så den 2 er vel utskriftssystem, og 3 var Samba, og 4 er Apache. La oss si det sånn, vi begynner med det viktigste først. Så vi begynner med Apache og HTTP, og så kommer vi tilbake til Samba, men utskriftssystem, det leser dere på egen hånd. Det er ikke veldig sentralt, og så er det vanskelig å kjøre øvinger på det, fordi at dere får ikke leke med de printerne som IT-avdelingen har satt opp, så det får vi ikke gjort. Men alt annet kan vi gjøre ordentlig. Ja, skal vi bare klikke på planen sånn som vi er enige om den. Så nå tror jeg vi er i uke 37, hvor vi skal prate om Apache, og så ser vi i planen at det er knyttet til hvert enkelt kapittel. Så stort sett så følger vi rekkefølgen. Og så hopper vi over kapittel 9, for det er ikke engang pensum. Fordi at det er news som ingen bruker lenger, dessverre. Det er en veldig god diskusjonsprotokoll, men den er ut. Men i alle fall, det her er planen, og det er nok Dildal. La oss hoppe tilbake til forrige forelesning. Hvor vi snakket om HTTP. Og det vi sa, det var at det altså var to meldingstyper. Det er en request som kommer fra en klient, som sendes til en tjener, og tjeneren han svarer, altså en response. De meldingene er bygd opp med et veldig enkelt format, med en linje først, og så eventuelt fulgt av noen header eller metadatalinjer, og eventuelt en kropp nederst. Så den her forespørselen vår, den har en forespørselsmetode, URL-en og protokollen vi skal bruke, og så eventuelt en body. Og svaret vi fikk tilbake er grovt sett en statuslinje som forteller om det gikk bra eller ei, og så en kropp som inneholder vanligvis den nettsiden vi vil se. Det er egentlig ideen. Og det her er det viktig at dere skjønner. Ikke sant? Dette er grunnleggende ferdigheter, og det er greit å vite når vi skal begynne å feilsøke ting. Så vi snakket litt om URL-er sist, at den URL-en den inneholder protokoll og domenenavn og portnummer og alt mulig. Vi hadde egentlig ganske gøy med det. Jeg hadde i hvert fall gøy. Og vi nevnte så vidt det her med mediatyper. Så var vi her og diskuterte litt det her med request for comments, at det er faktisk navnet på standarden når man har blitt ferdig med å kommentere. Og vi sa det at for å gjøre det enkelt for oss, så er det bare 3 forespørselsmetoder som blir brukt. Get og head og post. Det vi ikke diskuterte så mye, det var forskjell mellom get og post. Jeg sa litt, men ikke veldig mye, så jeg skal si litt mer om det nå. Og det her sa jeg nettopp i stad med ord. Hvordan alle meldinger ser ut. Metadatafelt. Og så hvordan en forespørsel ser ut med en request-linje, og så generelle data, blank linje, og så kroppen. Og her har vi de metodene, de 3 første, som er relevant. Og den svarmeldingen som består av den første linjen som er viktig, som er rett og slett statusen, og så en del metadata, som vanligvis også har betydning, og så det vi er ute etter, kroppen. Den, ja. Ja, det er det vi skal vise om et bittelitt øyeblikk, så skal vi se det live, men det er helt riktig den statuslinjen som vi snakker om her. Det er skrevet her nede som versjonsnummeret, så du vet hvilken versjon av HTTP du snakker. Et blankt mellomrom, og så koden. Er det 200, altså at det er i orden? Er det 404 at den ikke ble funnet? Er det 401 at du ikke har tilgang, og så videre? Det får du vite der. Og så en tekstlig beskrivelse på engelsk av feilkoden din. Og den statuslinjen er som regel skjult for oss. Når vi ser den der for
404 not found, så kommer det i message bodyen. Men som standard så er de like, men der kan vi jo ordne det til hvis vi har lyst. Ganske lett. Det eneste vi stoppet vel, det her er den siste sliden om HTTP. Og vi snakket litt om de her, jeg tror vi kunne mange av dem. Vi visste 200 som var ok. Og så er det noen avarter av 200 som jeg ikke går rundt og husker. Jeg husker 204, for den er litt spesiell. Den betyr at det er ok, men det er ikke noe innhold. Den sier rett og slett no content. Og det bruker man av og til for å si at det faktisk, du har truffet noe, men det er ikke noe derfor det er å laste ned. Du kan tenke deg at de er brukt til tellerfunksjonalitet og sånne ting, for å da minimere båndbredden som brukes. De videre sendingene kjenner vi også til, hvor det er for seg midlertidig og permanent. Det kan dere slå opp. Det er også utvidet med en 307, som også er en videre sending som er vanlig, men der vil dere se masse forskjellige oppførsel. Det er vel 301 som er permanent, men det kan dere slå opp. Så har vi de her 400-kodene og 500-kodene som er feil. Det er forskjellen der om det er 400, da er det noe feil som klienten har gjort. En 500-feil er noe som serveren har gjort. Ok, så når jeg sier ikke finnes, da er det brukeren eller klienten sin feil, fordi at du har bedt om noe som ikke finnes, så da får du en 404. Og du får en 403 hvis du ikke har tilgang, og en 401 hvis du har gitt feil passord, eller du ikke har gitt passord i brukernavn i det hele tatt. Hva er kjennefeil? Jo, det er noe et eller annet er gærent på serveren. Den kan gi deg det hvis den er feilkonfigurert, for eksempel. Apache oppdager at den er feilkonfigurert, og bare si fra at det er en internal error, 501. Det kan være overbelastning, og det er litt sånne forskjellige koder, men det er i hvert fall viktig å huske da, at de 500-kodene så er det ditt ansvar som administrator på en måte å finne ut hva som er gærent. På de 400-kodene så er det ofte rett og slett en brukerfeil. Men hvis vi skal prate litt sånn fornuft da, hvis du oppdager i loggene at det er 100 000 brukere som prøver å finne en side, og den ikke finnes, så er det vel en fordel å enten opprette den siden, eller videre sende den siden, for da er det noen der ute i verden som har lenka til en side som du har slettet. Og det der er sånne ting som når du jobber som webmaster, at du bør sjekke loggene og se hvilke sider som folk forventer at finnes, men som du, eller noen kanskje en redaktør har slettet, og som var veldig dumt å slette. Så det jeg tenkte å gjøre nå, det er å sette meg ned med Telnet, som vi kommer til å bruke flere ganger i det kurset, og prate HTTP. For jeg viser dere jo hvordan nettleseren med utviklerverktøyet kan vise resultatet. Det finnes også verktøy i nettleseren som kan fange opp responsene. Utrolig artig, du kan fange opp hele responsen, så kan du endre responsen, unnskyld, requesten, før den sendes til tjeneren. Så du kan modifisere. Det kan vi også prate mer om, men akkurat nå tenkte jeg bare skulle vise Telnet. Så Telnet, det er rett og slett en forbindelse som prater på applikasjonsnivå med en server. Så det neste du skriver der, det er servernavnet eller IP-adressen. Så vi kan for eksempel skrive det. Men det som skjer der nå er at du gjør et DNS-oppslag og bytter ut med IP-adressen. Så her er det IP-adressen, og så skriver du protokollen du skal prate med, men egentlig så er det altså bare portnummeret. Det egentlig kan du si 80 der, men for å slippe å huske 80 så kan du skrive HTTP. Og hvis du da ikke har installert Telnet, så får du den feilen der. Skal vi se om vi er så heldige at vi bare kan, skal vi si clear da, så dere ser. Da får vi trent på det igjen, apt-get-install, og så gjetter jeg på at Telnet-programmet er pakket i en pakke som heter Telnet. Det så ut som det gikk bra. Så går jeg tilbake til det vinduet her.
Sånn ser det ut. Og da har han koblet seg til www.ubb.no, så ser dere en litt sånn rar besvergelse der. Noen som vet hva det er? Hvis vi stopper et lite øyeblikk, så tar vi digg i målet.no. Short. Det der vet dere hva er. Det er ja, det var det vi viste i sted, det var versjon 6. Det der er versjon 4 av en IP-adresse, hvor du har fire blokker med tall satt sammen som går fra 0 til 255. Hver blokk her går fra 0 til 255. De serverne som støtter versjon 6, der er det flere bit i, så de må representere det på en annen måte, og da ser det altså ut sånn som det gjorde det. Skal vi se om vi klarer å gjenskape det ved å si sånn. Diggen tar versjon 4, så vi hopper tilbake til. Der var vi. Ok, nå har vi en forbindelse på port 80 til den der, og nå kan vi begynne å skrive en forespørsel. Ja, ok, en forespørsel, det er enten get, head eller post, så da sier vi head, og det jeg har lyst på er rett og slett bare rotsida, så da trenger jeg ikke skrive noe mer enn det, og så prater vi vanligvis HTTP versjon 1.1, og så husker dere det at den protokollen her må vite hvilket domene jeg prøver å få tak i, så da må du si at faktisk du skal ha hosten du er ute etter er den uib.no. Og så når det kommer den blanke linja nå, så er vi ferdig. Da fikk vi svar. Nå scrollet det kanskje litt for langt her. Skal vi se. Det var litt langt svar. Der kom svaret. Versjonen den svarte meg var den jeg ba om. 200. Ok, så den siden finnes. Ok. Og så masse metadata. Så de kjører ikke Apache i front. Det gjør de for at ytelsen skal være litt høyere. Den siden jeg fikk nå, det var en HTML-side. Og så ser det ut som de kjører Drupal, for at den sier at cachen til Drupal bomma vi på. Men siden vi sa bare hodet, så fikk vi ikke kroppen. Vi ba om head, så vi fikk bare metadata. Siden finnes. Vi ser når den går ut. Vi ser når den var lagd. Den var lagd litt tidligere i dag. Nei, det er 2 timers forsinkelse, så den er lagd. Den er generert akkurat nå, faktisk. Og så videre. Skal vi se. Hvis vi gjør den samme en gang til, og sier get, så får vi mye mer innhold, rett og slett bare. Ja, vi ser at vi får hele HTML-siden, vi ser at vi får med oss slutten her. Vi ser at det er Universitetet i Bergen, bla bla bla. Poenget med det her er at ikke å se på siden sånn som det her, men rett og slett å kunne se på headerne. Vanligvis så trenger vi ikke gjøre det sånn, vi kan bruke verktøy som curl, som lar deg lagre headerne så du kan se på de etterpå. Men det å sitte på kommandolinja og bare sjekke protokollen, å få opp statuslinjer og sånne ting, det er en effektiv måte å feilsøke på. Da har du på en måte fått bort nettleseren, og det er ingenting annet som står i veien for deg. Greit, det var bare en liten... Vi kan også si litt om den der siste HTTP, som altså står for 80. Det er jo noe som operativsystemet kjenner til. Og det ligger faktisk i en fil. Vi gikk kanskje litt fort det, siden jeg ikke sa det høyt. Da åpner altså den fila som heter Services i mappa ETC. Inni der så ligger alle standard portnummer for protokoller som er i bruk. Så den kan du åpne i Nano eller Vim, og så kan du begynne å se. Ok, så her nedover SSH, den kjører port 22, sånn som vi er vant til. Forskjellen mellom TCP og UDP kommer vi til å diskutere når vi snakker om DNS litt senere i kurset. Kanskje jeg nevner det før, kanskje ikke.
Hvis vi går nedover her nå, så har vi navnetjeneren, den kjører på port 53. Og så kommer vi til port 80, HTTP. Så når jeg bare skrev HTTP, så sjekket operativsystemet, eller Telnet da, i den filen her, og fikk opp at det tilsvarer port 80. Så det er magien. Eller mangel av magi, kanskje. Så nedover her kan dere kose dere med masse forskjellige nummer. POP 3S, så er det 995. Altså kryptert POP 3-forbindelse. Så, sånn kan dere slå opp i den filen her. Og dere ser at etter der da, så er det en del nummer som ikke nødvendigvis er offisielle, men som er i mye bruk. Men under 1024 så er de offisielle. Så det siste jeg har lyst til å si da, det er forskjellen mellom get og head, den har dere skjønt. Head gir deg bare hodet, alle metadata, uten at du laster ned hele siden. Hele siden kan jo være stor, så det er greit å spare litt på området. Men hvorfor har vi get og post? Hvis dere har sett på en nettadresse, så ser dere at det kan være en lang spørrestreng. Ikke sant? Spørsmålstegn, Q er lik, bla bla bla, X er lik, bla bla bla, og så lang, lang, lang. Og i prinsippet så kan du bruke den der til å sende med en tekst også. Du kan si tekst er lik, og så det du har lyst til å skrive. For eksempel en e-post du skal sende. Problemet er bare at den spørrestrengen har selvfølgelig en begrensning i lengde. Hvis du skal skrive et langt dokument, eller en binær fil, så blir rett og slett spørrestrengen for kort. Jeg er ikke helt sikker på antallet, men jeg mener det er 1024 tegn som er maks der. Så den ene grunnen er rett og slett at spørrestrengen i en get-forespørsel ikke er lang nok til å inneholde all den informasjonen vi trenger. Så det vi gjør når vi bruker en post-forespørsel er at vi har fortsatt URL-en sånn som vanlig, men i kroppen så sender vi den informasjonen vi vil sende til serveren. Det kan være en fil. Det kan være en lang spørrestreng som er så lang at den ikke passer der oppe. Det er ikke så nøye, men vi sender altså den ekstra informasjonen i kroppen, og der er det ubegrenset. Passer også, det er greit, det er ikke noe. Ja da, men det som skal bare være viktig der, er at det er ikke noe sikrere, bortsett fra de som er veldig, veldig dumme. Men altså, en post-forespørsel er ikke noe tryggere enn en get-forespørsel. Men vanligvis så er det en post, ja. Jeg er helt enig i det. Jeg er helt enig, ja, ja. Men bare sånn som vi må ikke tro at det er trygt bare for at det er sendt som en post. Men vi er enige. Den andre store forskjellen er at en get-forespørsel skal aldri føre til endring. Tilstanden skal være bevart. Så når du for eksempel gjør en get-forespørsel og du søker på et nettsted, så endrer jo ikke innholdet i nettstedet seg. Du får opp noen søkeresultat selvfølgelig, men det blir ikke sånn at det oppretter seg en ny side, eller en side blir slettet, eller noen sånne ting. Hvis du skal sende en e-post, legge inn en kommentar, slette en side, opprette side, ting som faktisk endrer tilstanden til systemet ditt, så skal det være post, per definisjon. Så hvis du lager en nettløsning en gang, så må du alltid passe på at get-forespørsler aldri har uønsket bieffekter. Og for å gi et godt eksempel da, hvis du lager en lenke for å slette sider, du lager et bloggverktøy i et eller annet kurs, og så lager du en lenke for å slette en side. Hvis det er sånn at det bare er å klikke på den for å slette siden, så er det veldig fort gjort at det skjer uten at du ønsker det. Det er mange mulige scenarier det kan skje. Hvis det er en post-forespørsel, så vil for det første nettleseren gjøre hva? Når du laster siden på nytt når det er post-forespørsel, så spør den, vil du virkelig sende siden på nytt? Har du vært borte i det? Når du prøver å sende inn en kommentar den andre gangen, tar en refresh på siden, så spør den, vil du sende inn det skjemaet på nytt? Det er samme grunn. Da passer den på at ikke vi gjør den handlingen en gang til. Hvis dere tar en refresh på en vanlig nettside, som ikke har vært en post-forespørsel, så kan du trykke refresh, refresh, refresh. Du blir aldri spurt om du har lyst til å... Har du virkelig lyst til å gjøre det en gang til? Ja, selvfølgelig har jeg lyst til det. Så husk på det. Get kan ikke ha noen bieffekter. Det skal bare hente informasjon, det skal ikke endre informasjon. Så du bruker post hvis det endrer tilspann til systemet ditt.
I tillegg så bruker du post hvis du skal sende mye data, selvfølgelig. Supert. Da kan vi hoppe over til Apache. Er det noen spørsmål om det her? Noe av det her er selvfølgelig sånn som er generelt greit å vite for alle som holder på med IT. Alle som holder på nettet, som kaller seg IT-studenter i alle fall, bør vite såpass. Så, ja, forrige gang så installerte jeg Apache i full fart. Eller egentlig så var det jo ikke så full fart, for jeg valgte å bruke Aptitude. Så i dag så skal vi snakke om å konfigurere Apache. Vi skal ikke installere det en gang til. Men for de som ikke gjorde det sist, så er det egentlig, du trenger ikke bruke Aptitude heller, det er bare apt-get, install og Apache 2. Ok, det totalet bak der er greit. Det går gjennom sudo eller bare på vanlig? Du må alltid bruke sudo når du skal installere men ting. Men det kreves passord? Det kreves ditt passord, ja. Ja. Det er det passordet du brukte for å logge inn på maskinen. Så hvis du finner det passordet, så... en annen ting da, dere har jo alle sammen fått stygge, ferdige passord av meg. Dere kan jo endre de passordene, det er bare å skrive password, altså pass-wd, og skrive inn det gamle passordet, et nyttet. Men jeg gjentar igjen at dere må ikke bruke svake passord, for da blir vi hacka igjen. Så selv om dere har lyst til å bytte til noe annet enn det jeg sendte dere, så må ikke det være noe kort og enkelt å gjette. Det må være litt lengde på det, og det må være litt mer kryptisk enn at O-en er byttet ut med null og sånne ting. Men hvordan dere skaper den lengden, om det er å hive på fem ekstra spørsmålstegn eller firkanttegn eller sånt, det er faktisk ikke så nøye. Men lengden har mye å si. Men det var en digresjon. Vi skal prøve å prate om det her nå. Litt skryt av Apache først, generelt, og så skal vi komme i gang, og så skal vi ta litt om hvordan Apache er på Debian, fordi at det er Debian vi bruker. Og så til slutt så skal vi ta litt detaljer. Mesteparten av detaljene er det jo et håp om at dere gjør jobbliggende, ikke sant? Jeg kan ikke gå her og snakke om alt, men jeg skal prøve å ta frem noen viktige ting da, i hvert fall. For det er jo med Apache som med alle andre ting, at du kan konfigurere deg hjel. Det kan ha det som fulltidsjobb, nesten. Så denne Apache webserveren. Apache er også et stort prosjekt med åpen kildekode som leverer mange andre program. Men vi snakker nå om Apache webserver, det produktet. Det er selvfølgelig åpen kildekode. Hvem som helst kan bidra og forbedre det hvis man vil. Det er veldig mye brukt. Det er verdensener. Litt opp og ned hvor dominerende den er. Vi skal gå inn på den lenken med et øyeblikk. Apache er kompilert for alle plattformer, så selv om dere akkurat nå kjører det på Linux, så kan du kjøre det på Windows og Mac og andre varianter av Unix. Og, ja. Så hvis du blir vant til Apache, så kan du bruke det hvor som helst. Fordelen og ulempen med Apache er at den er ekstremt utvidbar. Det finnes såkalte moduler for veldig mange forskjellige ting. Og bare Apache uten alle de modulene kan konfigureres voldsomt mye. Heldigvis så er det et standardoppsett, sånn som når du først har installert Apache, så virker det i alle fall. Og så må man begynne å tilpasse det sånn som man trenger. Hvis vi går inn på den lenka der, så kommer det... Det der er nyhetssida da, til Netcraft. De driver og monitorerer masse av det som skjer på nettet. Så det første de har, det er mest som er... Den siste nyheten var det som var mest reliable. Som heter på norsk. Pålitelig. Takk. Veldig bra. Men det vi skulle ned til, det var egentlig bare den webserver survey. Og da ser dere det bildet her. Går tilbake til 2007, den her da. De har holdt på med det her siden lenge. Apache ligger øverst her. Han ligger på... Ja, i overkant av 50%. Nå er det vel like under 50%, og så ser vi at Microsoft med sin IIS også har en stor andel av markedet her. Men allikevel, her har du Apache øverst, og det som også er interessant er selvfølgelig hvilke nettsteder Apache driver og sånne ting, og du kan gå litt mer inn i statistikken. Mitt poeng er ikke
hvem som er størst eller ei. Poenget er bare at Apache er et veldig mye brukt verktøy, og godt verktøy. Og broren min er, nei, faren min er sterkere enn faren din, og det er ikke egentlig så veldig nøye. Ok, så det ene var at Apache var superbra. Det andre er, vi bruker Apache 2.2. Dette her er ekstremt viktig. Hvis dere installerer Debian testing, for eksempel, på deres egen maskin, så får dere plutselig Apache 2.4. Hvis dere altså går for en nyere utgave av Debian, så får dere automatisk med Apache 2.4, hvor konfigurasjonen er annerledes. Så hvis dere gjør ting sånn som i læreboka, så er det en del steder at det rett og slett ikke vil virke. Men de fleste bruker fortsatt 2.2. Så Debian Stable, altså den stabile utgaven av Debian som vi bruker, den kjører Apache 2.2. Men bare vær obs, på et eller annet tidspunkt, neste år, eller kanskje om 2 år, så har alle sammen byttet til 2.4, og da vil en del av de tingene vi lærer nå være utdatert. Men sånn er livet med programvare. Det er ikke alltid det er bakover kompatibelt. Vi installerer med pakkeprogrammet, altså apt-get install Apache 2. Vi skal lære å starte og stoppe og laste inn konfigurasjonen på nytt. Så det tar jeg med et øyeblikk. Etter at du har installert, så kan du verifisere at en nettside vises, og så skal vi konfigurere. Så jeg installerte jo sist. Vi ser der. Så hvis jeg tar apt-get install Apache 2 nå, så får jeg vel en melding om at den, Apache 2 is already installed and the newest version. Så her var det ikke noe å gjøre. Men det er i hvert fall kommandoen dere kan gjøre for å få den i gang. Og når du installerer en tjeneste, så er det som regel sånn at den starter seg automatisk. Men hvis dere lurer, så er det... Og det her gjelder for hele kurset, så nå er det bare å følge med. Det er en kommando som heter service, som gjør at du kan kontrollere tjenester. Så skriver du navnet på servicen, og husk på at der er det også tab-fullføring, så nå skriver jeg bare AP, og så tab. Så servicen heter Apache 2, og så er det en del navn bak der. Det kan være å starte, da skriver du bare start. For å stoppe, så skriver du stopp. For å starte på nytt, så skriver du restart. For å vite statusen, så skriver du status. Og noen har også en for å laste inn bare konfigurasjonen på nytt, uten å starte serveren på nytt, som heter reload. Vanligvis, hvis du lurer på det der, så trykker du bare enter. Så får du beskjed om at den kommandoen Apache 2, den heter egentlig etter seg init Apache 2, og den støtter start, stopp, graceful stop, restart, reload, force reload, bla bla bla, og så status til slutt. Den lista med kommandoer er forskjellig fra tjenester og utetter. Men nå skal jeg bare sjekke status. For jeg lurer på om den kjører. Jeg tror den kjører, for jeg har nettopp installert den, men, eller i forrige uke da, faktisk, whatever. Og da får du beskjed av Apache 2 i trening, og så får du vite hvilken prosess-ID den har. Så den anbefalte måten å drive og styre prosesset med er med service. Men dere så allerede den der etc init d. Og det er den andre måten å gjøre det på. At i mappa etc init d, der ligger alle tjenestene. Så det der er et script, rett og slett, som heter det, eller et bittelite program om du vil. Og så skriver du rett og slett da kommandoen bak. Ja, da klarte jeg ikke å skrive status, men sånn. Sånn da. Så det vi skulle frem til, det var altså at den der kommandoen med etc init d, servicenavn, og så det du har lyst til å gjøre, det er ekvivalent med den der. Det er bare å lære seg med en gang. Jeg er vant til å bruke den første, men alle moderne system anbefaler at du bruker service. Er det noen som kan finne hvor, tenke seg hvorfor det? Hvorfor vi skal bruke service-kommandoen i stedet for å gi stien til skriptet?
Ja, jeg ga litt et lite klu der, men det er helt riktig. Den, det er veldig sannsynlig faktisk at den stien der vil endre seg. Fordi at oppstartsystemet i Linux, der driver de og diskuterer og skifter det ut med et annet. Og da vil den stien endre seg. Så hvis alle sammen har lært seg ETC inn i det Apache 2, så må de lære seg noe nytt. Men hvis dere nå bare lærer dere service, navn på tjenesten, og så status eller reload eller whatever, så trenger dere ikke lære noe nytt. Samme hva som ligger bak, så vil det virke for dere. Så jeg anbefaler det. Det er nok en viss fare for at jeg kommer til å begå noen sånne her blundere og si ETC inn i det Apache 2 og sånn, men da skal dere altså huske at jeg egentlig mener service Apache 2. Ja, det står jo at den kjører. Og hostname, det er LPC161. Hvis du tar med minus F, så får du det fulle navnet mitt. Så nå går, står Apache og kjører her. Ja, men da må du jo gå an og se på en nettside da. Nå får vi kopiere den der da, så får vi gå i nettleser og se hvordan det ser ut. Hey, it works! Uten at jeg har gjort noe som helst. Så sånn ser det ut for dere hvis dere installerer Apache og går på deres LPC 130 eller 140, så får dere opp den siden der. Det er default-siden for Apache når den er installert, men ikke gjort noe som helst. Og så skal vi ta det videre. Videre derfra. Jeg har egentlig... Ja, skal vi si noe mer? Nei, det der er greit det nå. Dere har fått nok info om det. Nå har vi tatt start og stoppe. Vi har verifisert at nettsiden vises. Og det vi skal begynne å gjøre er egentlig å konfigurere. Men før vi kan gjøre det, så må vi vite litt om hvordan Debian har lagd konfigurasjonen sin. Men en ting vet vi jo. Det kan vi jo gjøre med en gang. At vi er på riktig sted faktisk allerede. Hvis vi går til... Nå er vi mappa ETC. Altså skråstrekk ETC. Der vet vi at konfigurasjonen til absolutt alt ligger. Vi kan jo ta en... Se, det ligger masse, masse der. Men her ligger også da konfigurasjonen til Apache. Så hvis jeg bare gjør sånn. Går inn i Apache 2. Den mappa der, der ligger konfigurasjonen. Det er egentlig uavhengig av om du bruker Debian eller om du bruker noe annet. Så hvis jeg gjør sånn nå, så ser dere oppsettet til Debian. Hvis vi tar minus L, så ser du hva som er mapper. Og vi skal komme tilbake til de, og hva som er enkle filer. Hvis dere kommer på et annen Linux-distribusjon, den større, da vil dere oppdage ofte at en del av de mappene ikke finnes. Og så vil dere av og til merke at tjenesten heter ikke Apache 2, men den heter HTTPD. Altså Daemon for HTTP. Men ellers så er utgangspunktet likt. Og så heter den mappa der, den fila der, den heter gjerne HTTPD-conf i stedet for Apache 2-conf. Men det er ikke mer enn at jeg hadde klart å finne ut av det. Fedora, altså Red Hat Linux for eksempel, eller CentOS, de bruker HTTPD i stedet for Apache 2. Ok. Skal vi se om vi... Jeg rota på rekkefølgen. Jeg synes det kom litt mye detaljer først her. Nei, jeg skal hoppe til Debian, den skal vi ta det tilbake etterpå. Der! Det er den der jeg egentlig vil ha noe med en gang. Så vi sa... Ja, her ser vi den første skrivefeilen. Jeg sier at Apache kontrolleres med ETC init i Apache 2. Så her skal det altså stå service Apache 2. Det er en gammel vane som er inngrodd. Det er også et program som heter Apache 2 CTL, altså kontroll, som brukes av det skriptet her i bakgrunnen. Så noen steder vil du faktisk se referanse til det programmet også. Det er vanligvis ikke nødvendig å forholde seg til. Konfigurasjonen ligger i den mappa vi nettopp var inne i, ETC Apache 2. Og inni den så er det fire viktige undermapper. Mods available, mods enabled. Så det er rett og slett moduler som er tilgjengelige, eller moduler som er aktivert. Så da er det faktisk så banalt at
de modulene som ligger i den mappen som heter mods enable, de vil Apache bruke. De modulene som ligger bare i mods available, de vil Apache ikke bruke. Så i utgangspunktet så kan du tenke deg at alle modulene ligger i mods available, og så flytter du de over etter hvert som du trenger mer og mer funksjonalitet. Og så er det neste viktige to mappene, det er sites available og sites enabled. Så en site, det er rett og slett et nettsted. Tenk deg at du har himolde.no og himoldex.no og kvalitet.no og hva guden vet som du kan ha, så vil de ligge som filer i enten sites available eller sites enabled hvis du har slått på nettstedet. Så mesteparten ligger der faktisk, inni. I tillegg så har du Apache 2.conf som inneholder bitte litt grann ting som vi vanligvis ikke overstyrer. Og så har vi den her ports.conf som rett og slett inneholder noen portnummeret. Og så kommer den biten som er fort ut å glemme da, det er at når du flytter ting fra available to enabled, så skal ikke du gjøre det manuelt. Du skal ikke bruke move, som kanskje var litt fristende. Debian-folka, de har laget kommandoer for oss. Så de heter A2N-mod for enable-mod, A2-dis-mod for disable-mod, A2N-site for enable-site, altså de som står her. Så de bruker du. Så det kan vi jo prøve da, bare før vi tar en pause. Hvis vi ser på alt det som er med i mods available, så er det masse moduler. Der ligger absolutt alle som er tilgjengelige. Litt for mange egentlig. Hvis vi ser hva som ligger i enabled, så er det det som er slått på. Og de her modulene da, de tilbyr rett og slett funksjonalitet til Apache. Vi kommer tilbake til det. En typisk modul som dere vil trenge er en modul for å omskrive URL-er, eller rewrite, som vi kaller det. Hvis du trenger den modulen da, og jeg la merke til at den ligger der, rewrite, så den ligger i tilgjengelig, men den er ikke enabled. Så da er det altså A2, det er bare kort for Apache, EN for enable, og mod, for at du skal gjøre en modul. Og hvis du da ikke husker at den heter rewrite, så kan du trykke enter, så får du your choices are veldig langt, og så kan du ta rewrite. Og da har den aktivert modulen, men for at Apache skal ta den i bruk, så må du starte Apache på nytt. Så derfor så får du alltid den beskjeden her nede. Så det kan du nå gjøre. Hvis du ser i den mappa mods enable nå, så vil dere legge merke til at rewrite-modulen er der. Der er den. Så poenget mitt var bare, dere bruker ikke move for å flytte moduler og nettsteder over, dere bruker de kommandoene. Og nå skal jeg vise dere hvorfor. Hvis du sier ls-l, så ser dere at de her, de er ikke kopier, eller de er ikke flyttet, men de er lenker. Så den rewriten som vi, hvis jeg bare tar på rewrite da. Så ser du at den peker altså ett nivå opp, inn i mods available til den filen som ligger der. Så i stedet for å flytte ting, så oppretter vi symboliske lenker. Som dere kanskje har fått med dere i det kurset som dere tok, eller vi kan snakke om det senere. Men poenget er i hvert fall at bruk de her vedlikeholdsskriptene. A2 enable enten site eller mod, hvis du skal slå av ting, A2 dis, mod eller site. Så når dere i oblig 2 blir det, skal lage deres egen konfigurasjon, så skal det puttes som et eget nettsted og aktiveres. Så hvis jeg sier nå A2 disable site, så vil dere se at det eneste nettstedet som er aktivert, er det som Apache kaller default, og det skal vi ikke deaktivere.
Men når dere skal gjøre obligen, så skal dere faktisk da deaktivere den, og aktivere deres eget. Hvis jeg nå skriver A2 enable site, så ser dere at den lister default selv om den allerede er aktivert. Så det er litt irriterende, men her skal da deres egen konfigurasjon vises, så skal dere aktivere den. Nå tar vi pause, og så kommer vi tilbake til detaljert konfigurasjon av Apache. Det blir et høydepunkt. Det er så spennende sånn.